Velkommen tilbake til Nordpolen TV. Med meg har han Erik Bertilsen, fjorårets toppskårer, og var toppskårer etter tre serierunder. Du var tilskuer til Nordpolens forrige oppgjør mot TSI. Det ble ikke som, helt som forventet. Det må ha vært litt kjipt å være vittne til at TSI stilte bare med fire mann totalt, mens du har lov til å stille med fem mann. Hva du synes om TSI? Jeg er veldig skuffet over at ikke de er fulltallige, men jeg er mest skuffet over at toppskåretittelen rakna akkurat nå for deg, så det var mer det. Kampen sånn i og for seg, så er det jo, dere skal jo slå dem uansett, så ja. Ok, litt videre. Klokka... Du har litt tøff intervjustemme, bare så du vet det. Du går litt sånn. 10:10 møtes Nordpolen og blir sterk til toppoppgjør, og kjempe om hvem som skal lede tabellen etter fem oppgjør, og nesten halvspilt serie. Hva du forventer fra den kampen? Jeg forventer to kjedelige lag som ligger bakpå og venter på gode sjanser. Jeg ser for meg at det blir to tålmodige lag som tar det dem for. Kanskje dere har større forutsetninger, vi er ikke så veldig mange mann i dag, så det blir tøft. Okay. Berserk har jo imponert litt, selv om de ble noe mer vant i fjor også, så mener mange at laget er litt svekket fra i fjor. Men det har ikke vist det hittil. Du må være fornøyd med det dere har prestert til nå. Ja, nå har jeg ikke sett så mye av de her lagene som vi har møtt før vi møtte dem nå. Så Patriotene for eksempel. Vi forventet at de skulle være bedre. Eller om kanskje vi er bedre enn det vi forventet. Så det er en sånn litt blanding der. Nei, vi har gjort det ganske bra. Vi forventet, i går var jeg litt sånn usikker på hvor mange poeng vi skulle ta, men det er ikke noe med full pott. Så vi er foran skjema i hvert fall. Ok, Erik, takk for intervjuet. Vi kommer tilbake med resultat og intervjuet fra Nordpolen ved Serk 10:10. Jeg kan ikke love at jeg stiller opp da. Ha det godt.